Da har vi kommet til siste derivasjonsoppgave for nå, oppgave 4-8c. Og vi slipper litt på trykket her på siste oppgave, bare for å sjekke at vi får litt mestringsfølelse. Oppgave i her har vi da gitt en stor f av x. Pass på, ikke bare gå i felle og bare skrive liten f. Her er det stor f. Vi har et uttrykk her, inni parentesen oppe i de 3/5. Den roper etter kjerneregelen. Så df, jeg kan skrive først f av x. Sånn her, f av x er da lik 500. Så setter jeg da u da, oppe i de 3/5. Hvor u er lik kjernen 1 minus 0,2x i annen. Sånn. Legg merke til da at g er lik 500 u i 3 delt på 5. Den deriverte med store f med hensyn på x er da lik den ytre funksjonen dg du ganger du dx, som er kjerneregel. Sett inn for g, så får vi du av 500 u 3/5 ganger dx, og så setter vi inn for u 1 minus 0,2x i annen. Sånn. Disse er enkle. Her bruker vi hovedformelen. 3/5 ganger 500. U 3/5 minus 1, som er minus 5/5. Gange. Den derivert av 1, som er 0. 0,2 ganger 2, som er 0,4, med minus foran. X, 2 minus 1, er oppi det x det bare. Husk at 0,4 er det samme som 4 tideler. Så her kan vi stryke 5 og 500. 500 delt på 5, det er 100. Så her får vi 100 ganger 3. U opphøyd i 3/5 minus 5/5, det blir minus 2/5. Ganger minus 0,5, så blir det ganger minus 0,4, mener jeg, og det er det samme som 4 tideler ganger x. Men 10 delt på 100, det er 10. Så da får vi 10 ganger 3, 30 ganger 4, 30 ganger 4, 120. Så det blir minus 120 ganger x. Ganger u opphøyd i minus 2/5. Som er lik minus 120x sett inn for u, som er 1 minus 0,2x opphøyd i annen, opphøyd i minus 2/5. Sånn. Oppgave 2 er lett. Den deriverte av kvadratrot, det skal vi huske. Det er en av formlene som står faktisk oppnemt i kompendiumet. Så den deriverte av f der, det er en halv kvadratrot av x. Så der, en halv gange 1 over kvadratrot av x. Det vet jeg. Oppgave 3 derimot er ikke så enkel. Men vi kan omskrive en enkelt som en potens. Så da kan vi få det
ikke lik der. Df, dx er lik. Husk at vi kan skrive den her som minus x oppgitt i minus en halvte. Så da kan vi skrive d, dx av minus x minus en halvte. Sånn. Minus 1 ganger minus en halv, det blir pluss en halv. Lik en halv. X minus en halv minus 1, som er minus 2 todel. Det blir lik en halv x minus 3 todel. Sånn. Husk å skrive svaret på den formelen vi får oppgitt den som, igjen som en form av en kvadratrot. Så da får vi en halv minus, det blir 1 over, kvadratrota av x oppgitt i tredje. Oppgave 4. X i minus første, men det vet vi, det er 1 over x. Den har vi løst før, folkens, og den skal vi huske. Det er df, dx er lik minus 1 over x i annen, den kan vi heve. En av de formlene vi skal huske.